sikker på. Rune Almenning Jarstein angrer på de hissige utbrottene mot Elfsborg i går. I dag ble Rosenborg-keeperen innkallet til alvorsprat med Erik Hamri. Da han ikke fikk frispark, ble først dommeren utskjelt, og så motstanderen. Nei, sånn er det når vi møter usympatiske møkkalag. Det blir ikke noe moro å spille fotball. Følte du at du gikk over streken i går? Ja, på en måte så gjorde jeg veldig... Det er som Hamrin sier til meg, at det er greit å reagere. Men jeg trenger ikke å fortsette lenge etter det, så der legger jeg meg helt flatt. Han reagerte veldig sterkt, men sen måtte han jo ro ned seg. Og Hamrins tålmodighet tok slutt. Sier vel også hold kjeft tilbake til Hamrin når han sier hold kjeft til deg? Hvis jeg gjorde det, så er det helt uakseptabelt i hvert fall. Tenningsnivået kan også forklares med den knallharde keeperkampen i Rosenborg. Kjøp av Daniel Ørlund gjør at Almenning Jarstein ikke vil skrive ny kontrakt. Jeg må spille, og nå som plassen er usikker og det er konkurranse, så vil jeg ikke tjent noe på å skrive noe nå. Et av norsk fotballs klassiske oppgjør direkte fra solfylte Marbella, når rivalene Rosenborg og Molde møtes på TV2 Sport torsdag.